Avisene har jeg fått, kaffe har jeg fått, livet er lett å leve, og gjester har jeg fått også. Selv om jeg sitter i Oslo, så er det alltid kjekt med gjester en søndag i morgen. Skribentene bak 5080 NO, Markus Gaupås Johansen og Bjørn Mile Laugaland. Det er med. Good. Ja, okay. God morgen. God morgen, god morgen. Velkommen i studio. Takk, takk. Vi synes det er veldig sporty av TV 2 å invitere en konkurrerende nyhetsbedrift. Det skal dere ha. Men vi finner det jo også litt merkelig at vi har blitt invitert. Vi ser for oss at det har vært en eller annen form for mediekommentatorfest i går, så alle disse kommentatorene har vært forutsigbare nok til å tenke at de ikke skal booke seg inn hos TV 2 halv ti på søndag morgen. Så, men vi er glad for å være, men neste år så satser vi på å komme på den festen med også da. Ja. Bare for å ta det, når dere nevner det selv, en konkurrerende mediebedrift, 5080 NO, skal få lov å bruke litt tid på å fortelle om denne bedriften. Mm. Ved siden av at vi driver mye med eiendom og outsourcing, headhunting, shipping, så er det altså en 24-timers nyhetstjeneste som leverer nyheter i form av tekst. For deg som er litt lei av nyheter, kanskje. Ja, det er sånn, det ser vi nede på skjermen. Yes. Der har vi begynt med flippevalget. Det må dere sjekke ut. Intervju med Torbjørn Røe Isaksen med vår egen Deo fra flippevalget. Tom Nordli hyres inn for å redde stumpene av KrFs valgkamp. Den er veldig bra. Ja, for dere er opptatt av valgkampen og valget. Veldigt. Veldigt. Ja, ikke du? Jo, men hva synes dere var det mest spennende i denne valgkampen? Det beste utspillet? Det sprøeste? Jeg vil si alt. Det er vanskelig å begrense det denne valgkampen generelt. Da. Altså, jeg er jo, for å trekke frem min linje, det er jo den Sponheim sin. Vær sin mann, vær sin høne. Den går over og går alt på en måte, så jeg føler at jeg vil trekke frem den igjen. La oss ta avisene. Det er derfor jeg har invitert dere. Vær så god. Hva er det dere har bedt dere merke i? Ja, vi kan først si at det har vært en veldig bra nyhetsmorgen. I det hele tatt. Veldig mange gode aviser i dag. Men Bjørn er jo fra Bibelbeltet, og Jeg er jo prinsipielle motstander av søndagsaviser, så det blir litt sånn vanskelig å skrive fatt i dette her fra start av. Men vi kan begynne med Dagbladet, som har de har arrangert alle innsatsen til de forskjellige partilederne under partilederdebatten på TV 2 her i går. Og skal vi se, jeg vet ikke om hvis jeg trekker opp denne her. Ser du her nå, Morten, den søylen? Ja, ja. Ser du den, ja? Er det noe graf? Eller får Bjørn det på seg nå? Er det på meg? Nei, vi har alle sitter med avisen foran seg. Ok. Så det er ikke noe problem. Ok, så da trenger vi ikke illustrere det. Få sidenummeret på den. Side 2? Vi har selvfølgelig begynt på side 1 i Dagbladet. Ja, det er alfabetisk side 1. Det har vi han. Skal vi legge den opp her, så legger jeg den opp nå, så kan dere snakke. Der er det da Erna Solberg er like flink som Jens. Det er jo det som er overskriften. Og spørsmålet... Er hun nå det? Det er kanskje det jeg vil spørre meg om aller først. For Jens Stoltenberg var fryktelig bra på fredag, altså. Så ja, hun har slanket seg, og det er en formidabel jobb hun har gjort her allikevel. Så vil jeg si det at Jens har allikevel over tid vist seg så mye sterkere. Enig. Jeg er enig. Jeg vil faktisk trekke frem Cecilia Brekkhus. I denne rosa delen av VG. Som er sporten, ikke finans. Ikke sant? Og det er ikke akkurat det med at Cecilia Brekkhus vant som er det mest spennende for meg, da. Men det er jo det Ole Klemmensen som har blandet seg inn i denne her. Da. Etter å ha fått veldig mye positive feedback etter denne Blod og ære-filmen, så har han da kommet på banene for å disse dameboksing. Og nærmest undergrave seg selv da. Men det jeg tenker er at Ole Klemmensen bare passer seg nå. Så ikke bare Cecilia Brekkhus kommer og denger han. Ja, for så mye juling som denne italienske jenta fikk i går, så skal nok lukke øyet, vær forsiktig, så ikke øynene blir lukket lenger. Ja, for eksempel, sant? Kan jeg få trekke frem en sak, Morten? Yes.
Vi kan se i Aftenposten i dag, på side 6, så har de... Nå synes jeg dere er flinke med sidehenvisning og alt her. Dette er jo strålende. Takk skal du ha. Vi er akademikere. I like måte, Morten, synes du er flink. Her ser du Aftenposten, som har laget et sånt memory-spill. Så du kan klippe ut her, og så kan du se... Du må finne den politikeren som passer til... til de norske politikerne, da. Så når du trekker for eksempel Nelson Mandela, så er det selvfølgelig Jens Stoltenberg. Så. Mm-hmm. Det er jo en... Marco El-Safadi, selvfølgelig. Erna Solberg. Eller et litt kortlevd spill. Nei, men det var det du sa det. Men jeg tenkte, hva for ikke begynne å tenke, hvor vil du plassere Sveås? Ikke sant? Med hvilken av partilederdebatten? Altså, jeg ser for meg, hvis vi bare klipper alle bildene ut av aviser her, så vil vi gjøre dette til et veldig spill. Og kanskje en sykebil. Hvilken av disse her til partilederen vil du plassere sykebilen under? Mm. Eller fuglesang? Jeg vet ikke. Hvilken vil du? Fuglesang vil... Nei, det var en dårlig vits om Erna Solberg. Så men da går vi videre. Okay. Neste sak. Mulla Krekar, det var du inne på, Morten. Ja, vi har valgt å legge den som nummer 4. Jeg merker du er greit på det, men vi liker å spare Mulla Krekar til, vi har varmet opp skikkelig. For nå sliter han, altså. Nå er han faktisk mistenkt for å ha noe med terror å gjøre. Nei. Så, nå er det kroken på døren for Krekar, tror ikke du det? Det jeg legger merke til, det er at han nå i den leiligheten din på Tøyen, at han nå begynner å utgjøre en trussel for Sveits. Og da må du vise seg da at radiusen fra Tøyen, radiusen som han er en trussel mot, det vil jo da bli problematisk hvis han faktisk blir utvist til Irak. Så vil han allikevel Norge være inn forbi radiusen der han fortsatt er en trussel. Mm. Altså, kjente du det, Morten? Ja. Ja. Det er litt komplisert, men det kan synes som om det ikke er noe. Det kan ikke svare noe annet enn ja. Da var han båten som gikk gjennom Nordøstpassasjen, så det var jo tydelig at nå når den har blitt isfri og mulig å gå gjennom, så skal han da bli stengt igjen på grunn av terrortrusselen fra Mulla Krekar. Det er jo veldig trist i disse økonomisk vanskelige tider. Men det var visst noen isbrytere med der, så... Ja. Var det det? Da så jeg mest på bildet. I denne saken. Men Mulla Krekar ble jo tekt inn i valgkampen, og Kristin Halvorsen var rasende på fjernsyn her en kveld og sa at hun ville jobbe for at Mulla Krekar skulle ut av landet. Han hadde ødelagt mye. Mm. Var det på TV i går kveld? Jeg satt ikke hjemme i går kveld. Det er min feil. Det må du ta på din kappe. Fikk ikke dere med dere den siste partilederdebatten og forberedte dere godt til denne seansen? Selvfølgelig. Det gjorde deler av 50-80. Det er ikke alle som er like profesjonelle. Nei, selvfølgelig. Han må jo... Men dette var jo før hun visste at han utgjorde en trussel helt til Sveits. Så vi kan kanskje la han komme seg unna med det. Jeg forstod det sånn at det var avisrunden vi skulle ikke ta tag i TV 2 sin adferd de siste ukene. Du må tenke litt.